Å finne drømmeboligen er noe de fleste av oss drømmer om. Slik var det også for det nyetablerte paret Knut Kjell og Gry Grå. Derfor kjøper de for nøyaktig 2 år siden dette huset. Men det som på utsiden ser ut som den ideelle bolig, skal straks vise seg å være jommers makt. Vi skal til Halden, der det nyetablerte paret Knut Kjell og Gry Gro gjør seg klar for en ny livssituasjon. I utgangspunktet så bodde jo vi i en loftsleilighet i Halden sentrum, og vi hadde jo ingen planer om å flytte. Men så hadde det seg sånn da at Gry Gro, hun ble jo gravid. Og da plutselig så varnte det bare vårses lenger, og plutselig så var det en til som skulle ha plass, og da måtte vi begynne å se oss om etter noe større. Jeg husker så godt jeg bare så den lappen, og så tenkte jeg, dette huset skal vi ha. Ja, dette var også drømmeboligen for dere. Ja, så jeg mener 3 millioner for 400 kvadrat. Altså, det er jo råbillig, og det er jo vanligvis bare opppussingsobjekter som går for en sånn pris. Men et opppussingsobjekt var det ikke snakk om her. Nei, heldigvis ikke. For megleren han beroliget oss og sa at dette huset er i tipp-topp stand, sa han. Her trenger ikke å gjøre noen ting. Paret tar opp lån og forbrukslån for å finansiere den nye boligen. Men det skal fort vise seg at i huset er det en mystisk kraft de ikke har gjort regning med. Første natta så våkna jeg av at det kom sånne kalde gufs fra vinduet, og at det blafra i gardina. Og jeg tenkte at her må jeg stå opp og lukke vinduet, tenkte jeg. Men da jeg kom frem så jeg at vinduet det var igjen det, og likevel så kom det sånn kald luft fra det. Og da skjønte jeg det var soleklart for meg. Her er det et gjenferd. Men blaffringen i gardinene var ikke det eneste tegnet på at huset var hjemsøkt av mystiske energier. Allerede første morgen i nytt hus får de nok et tegn på at spøkelse vil spille dem et puss. Altså, jeg kom inn på badet her om morgenen, og jeg tror rett og slett spøkelse var forbanna på at de var her, ja, altså. Jeg skulle vri om på kranen her. Det kom ikke vann. Snakker vi her om et vesen som nærmest misliker at dere er rene? Ja, det kan du trygt si. Men det skal vise seg at gjenferdet har flere puss på lager. For når Gry Gro en kald høstkveld skal gå ned i kjelleren, oppdager hun noe hun aldri vil glemme. Altså, jeg var på vei ned her for å hente en kasse med RC-cola, og så var det litt glatt på trinnet, så da støv jeg meg på veggen her. Og da merket jeg at gjenferdet hadde liksom gjort noe med veggen, og det vokste noe ut av. Akkurat. Og det er det jo ikke vanlig at vegger driver med. Kan du si noe om hva som vokste ut av veggen? Ja, altså, nå er ikke jeg noe ekspert på det paranormale, men for å si det sånn, så lignet det veldig på champignon. Og skikkelsen fortsetter å spre den mystiske champignon-lignende materien i resten av huset. Stua, kjøkkenet, badet, alt har fått sånn champignon nå. Det er på tide å koble på den klarsynte for å finne ut hvilken beboer som hjemsøker villaen. Ja, nei, det her er et otekt sted. Jeg kjenner det. Det der huset er ikke bra. Ja, nå er det dette huset som er hjemsøkt. Åh, oh, det er det. Oh, enda bedre. Nei, det er forferdelig. Hey. Hei! Knut Kjell. Hei, Barbro. Hei. Den klarsynte kommer etter hvert opp med et navn som er identisk med eiendomsmegleren som solgte drømmevillaen til Knut Kjell og Gry Gro. De håper derfor at han kan sitte på svaret som avslører hvem gjenferdet kan være. Men når vi kontakter ham på eiendom77@hotmail.com får vi mailen i retur. Med beskjed om at megleren har lagt ned firma og flyttet til Thailand på permanent basis. Ja, god dag. Dette er Tom Strømnes fra Åndenes Makt. Noen timer senere får vi telefonisk kontakt med eiendomsmegleren, som bekrefter at det er et gjenferd som er skyld i husets mange skader. Det kan du bekrefte, ja. Tom! Tom! Ja, jeg kjenner deg! Den klarsynte gjør alt hun kan for å drive ut gjenferdet.
Men til tross for dette fortsetter spøkelset sine herjinger. Det er ikke bra, Så det spøkelset, det holder jo på overalt. Jeg blir helt nervøs da. Nå ble jeg provosert. I svarte nye, jeg orker ikke dette mer, ja. Må ikke banne foran spøkelset, da blir du straffet. Sorry. Nei, det er ikke inte bra. Det er for mye kreft. Den klarsynte må til slutt gi tapt mot de voldsomme kreftene i huset. Å flytte er allikevel ikke et alternativ for paret, ettersom spøkelser ikke er skillig grunn for å heve huskjøp i A4 Norge. Å bo i boligen er vanskelig, men kreative som de er, finner de en løsning for å takle problemet. Ja, velkommen til gars. Her bor altså vi, en lykkelig familie på tre. Men midt oppi alt det vanskelige finnes også lyspunkter. For løse materialer etter spøkelsets herringer kommer godt med som opptenningsved i det kalde norske klimaet. Kan jeg låne genseren din, eller?